De er alle single på jakt etter kjærligheten. Nå har jeg vært single i 4 år. Nå er jeg møkklei. Kommer Amor til å treffe med sin pil? Kanskje dere skal hilse? Eller blir det total skivebom? Så blir jeg bare mer og mer charmerende. Jeg håper virkelig. Og skal de møtes igjen? Jeg er litt usikker. Ja, altså. Etter deres første date. Ny sesong starter 24. januar på TV Norge.